Jeg heter Silje Halonen, og jeg driver Min Ája, det som tidligere var Karasjok camping. Jeg tredje generasjon, så det her en familiebedrift, og har vært det I cirka 60 år. Jeg har lyst til at gjestene skal føle seg velkommen, de skal føle seg trygg. De skal kunne kjenne at når de kommer til oss, så det enkelt. De kommer fra en travel hver dag. Når de kommer til oss, så alt tilrettelagt og lett for dem. Fra Karasjok camping så kan du faktisk starte rett fra hytta. Og ut I løypene, både fatbike-løyper, skiløyper. Du kan kjøre med skuter rett fra hytta. Og ja, vi hele tiden, du har alle mulige slags løyper tilgjengelig rett fra campingplassen. Når de kommer tilbake fra en aktiv dag, så kan de slappe av I rolige og innbydende omgivelser inne på hytta eller bare på utsiden med bålpanne. Det jo veldig deilig å slappe av I varme stampen med fin utsikt og sammen med vennene dine. If you close your eyes and just listen. What can you hear? Silence. Isn't that nice? Very nice. Jeg håper at gjestene skal ha funnet roen inne på hytta si etter en aktiv dag. Ja, det herlig at det sier Maila Ahpan ved her, sier Miguel vel.